Høyre har gått inn i denne debatten med utgangspunkt i hva vi vil, og hva vi vil fokusere på. Vi vil skape vekst, bedre kvaliteten på utdanning, forskning og samferdsel for å styrke Norges muligheter til å møte utfordringene vi vet kommer etter 2020. Regjeringspartiene har også snakket om Høyre, men de klarer jo ikke særlig annet enn å svartmale og lage skremselsbilder. Til og med utenlandske statsledere har blitt trukket inn i debatten av enkelte representanter. Og da vil jeg minne om at vi i Høyre holder tross alt ikke de rødgrønne ansvarlig for deres partifellers resultater i Spania eller Hellas. Og det er i nåtid. Vi har hørt at regjeringspartier som er ansvarlig for økende helsekøer og kvalitetssvikt på svært mange av tjenestene som de som virkelig trenger dem, har vi hørt at de er de eneste som tenker på enkeltmennesket. Det er påstander som jeg synes er ganske utrolig. Nå var det litt tvil om titelen på statsråden da han tiltrådte. Det begynte vel med samordningsminister, og nå er det statsråd ved statsministerens kontor. Men det kan jo være greit å bruke samordningsminister, for det må jo ha vært litt av en jobb å samordne og indoktrinere et så livsfjernt budskap som det vi har hørt fra de rødgrønne i dag. Jeg opplever at mange av de som representerer regjeringspartiene i denne debatten har understreket de grunnleggende verdiforskjellene som er mellom Høyre og Fremskrittspartiet på den ene siden og regjeringspartiene på den andre siden. Nettopp på grunn av at det tidligere har vært etterlyst fra blant annet Høyres side at vi skulle framstå i en diskusjon om hva er de prinsipielle forskjellene. Ja, det er forklart i dag. Og hvis representanten Gundersen er opptatt av for eksempel et bedre samferdselstilbud, ja, så går jeg ut fra at han er svært tilfreds med at denne regjeringen ikke bare klarte å overoppfylle den transportplanen som var i forrige periode, men at den faktisk har lagt frem en transportplan for denne 10-årsperioden som er 100 milliarder kroner høyere enn det som var nivået på den forrige planen, og at vi faktisk gjennomfører det. Vi har gjennomført en styrking av forskningen på 5 milliarder kroner i løpet av den forrige perioden. Det viser en klar prioritering av mange av de oppgavene som også Gundersen er opptatt av. Men vår understrekning i dag har først og fremst vært uenighet om de viktigste veivalgene i dette samfunnet.